Sondre Olden, i morgen braker det løs med NM-sluttspill og kvartfinale mot Frisk Asker. Hva venter oss ute i Askerhallen? Nei, det er et bra Askerlag. De har overrasket i år og spilt bra hockey. Har bra utlendinger, og de norske har utviklet seg mye der også. Så det blir tøffe matcher. De spiller litt sånn utradisjonell ishockey. Er det noe man legger mye vekt på, eller er det mer fokus på eget spill? Det er litt mer fokus på hvordan vi skal spille og ta oss av sånn de spiller. Det er klart det er noen der som liker å finne på litt egne ting, og det er vanskelig å forsvare seg mot når man prøver å se litt på video og sånt. Så det gjelder bare å være bra defensivt, så kommer det offensiv også. Vi har jo en voldsom offensiv styrke med superrekka fra i fjor med deg selv og Morten og Trygg, og i tillegg til de tre kanadierne våre og mange andre som også har meldt seg på. Er det der hvor styrken ligger? Ja, helt klart. Nå har vi liksom fire rekker som kan score, og får vi forsvarsspillet til å sitte også, så tror jeg det kommer til å bli veldig bra i det sluttspillet. Rasmus Juhl, nå braker du løs med NM-sluttspill og kvartfinaler. Gleder du deg? Ja, det blir moro dette her. Det er her man ser frem imot til sesongen og sånne ting, så det er noe da gøy, for å si sånn. Frisk Asker spiller litt utradisjonelt. Fungerer det når det blir litt mer sluttspillhockey, tror du? Nei, jeg vet ikke helt. Jeg regner med å egentlig få tøft motstand med Frisk Asker, Nei, det blir tøffe matcher, det blir det, helt klart. Jeg vet at de har en bra keeper og sånne ting også, så... Nei, vi ser frem mot det til i morgen. Vi har jo slitt en del gjennom sesongen, så har det jo løsnet nå på slutten, og nå endrer det jo spillet seg litt. Det blir litt tettere, litt tightere, sammenlaget annen hver dag. Er det en arena for Rasmus Juhl? Ja, det er kanskje det. Det er jo alltid moro å spille de matchene her i sluttspillet. Det er da det virkelig betyr noe. Så det er da man vil gi litt ekstra. Så selvfølgelig. Hva målet er? Ta NM. Gull.